Evangeliet vi har hørt, står for et vendepunkt i Jesu Kristi forkynnelse. Vi befinner oss i Caesarea Filippi. Herren har spurt de 12, «Hvem sier dere at jeg er?» Peter har svart på vegne av dem alle, «Du er Messias, den levende Guds sønn.» Så følger Jesu løfte til Peter, ord skrevet i gull over apostelens grav og Peters etterfølgers alter, løfte om at kirken ikke skal falle dødsrikets porter i vold. Alt den gang oppstod rådløshet. Skulle Jesu ord tolkes som om kirken var sikret velstand her i verden? Peter ser ut til å ha skjønt dem slik. Han uttrykte vantro da Jesus i samme åndedrett forutsa sin lidelse og død. Jesus satte Peter i rette. «Du tenker som et menneske», sa han. «Ja, det gjør vi vel stort sett alle sammen, sånn spontant. For å begripe Guds veier, må vi lære oss å tenke annerledes.» Dagens tekst gir oss fortsettelsen på Herrens tale til apostlene. Her utdyper han korsets rolle. Apostlene får høre at korsets kall ikke bare gjelder ham, det gjelder også dem og dermed oss. «Enhver som vil slutte seg til meg må gi avkall på sitt eget, ta opp sitt kors og følge meg.» Kriteriet er unntaksløst. Det gjelder for enhver. Enhver som vil. Som alltid i trosanliggender vektlegges fri vilje. Guds respekt for vår frie vilje er et stort mysterium. «Vil du bli frisk?» spør vår Herre. Han sier, «Det skjer deg sånn som du vil.» Ved enhver vigslingsakt i kirken stilles spørsmålet, «Vil du?» Et klart «ja» må til, ellers er vigslingen ugyldig. Slik går det for seg ved brylluper, klosterløfter og ordinasjoner. Fri vilje forutsettes eksplisitt ved opptagelse i kirken av konvertitter. Den ligger til grunn for fermingens sakrament. Før vi mottar kommunion, holder presten den konsekrerte hostie foran våre øyne og sier Kristi legeme, og vi svarer Amen. Slik anerkjenner vi Herrens nærvær, men det er ikke alt. Vi bekrefter også ved vårt Amen. Vi bekrefter vår vedvarende, frie tilslutning til pakten sakramentet konkretiserer, pakten i Jesu blod. Å gå til kommunion er å erklære, «Ja, jeg vil leve i henhold til den nye og evige pakt sluttet på korset for verdens frelses skyld.» Vi er oss alle, brødre og søstre, bevisst vår skrøpelighet. Alle er vi syndere. Alle trenger vi Guds nåde, hans stadige tilgivelse. Alle trenger vi våre medtroendes miskunn. Eukaristien er ikke noen premie for god oppførsel. Men noe veldig står på spill. Selve innlemmelsen
i Kristi korsoffer. Og vi skal forvente redelighet av oss selv og av hverandre, slik Gud forventer den av oss. Ved sakramentet spør han: «Vil du slutte deg til meg?» Sier jeg: «Ja, amen.» Ja, da må jeg vise det også i mine andre valg. Vår tale skal være ja, ja, eller nei, nei, ikke tja. Herren går så over til å omtale forholdet mellom denne verden og Guds rike. Her må vi iblant ta radikale valg. Allierer jeg meg med verden, om jeg så vinner den helt, kan det gå på bekostning av min sjel, av mitt vesen. Og hvis jeg ikke er noen ting, hvilken rolle spiller det da hva jeg har? Gjennom tidene har vi sett forsøk på å samstemme Guds rike og verden. Et storslagent eksperiment foregikk under Bysants keisere. Det har ikke etterlatt noen livlig etterklang. Vestens katolikker idealiserer gjerne middelalderen. Vi tenker oss at alle den gang var fromme, gikk rundt og trallet gregorianske melismer og holdt fredagsfaste. Går vi kilden i sømmene, ser vi at Europa var preget av stor spenning, til tross for en anerkjent flertallsreligion. Et nåtidig forsøk på å sette likhetstegn mellom statlig agenda og Guds sak utspiller seg i Russland. Et vektig opprop av internasjonal ortodoksi har fordømt det forsøket, gudskjelov, som både absurd og heretisk. Vi katolske kristne anno 2022 seiler i kjølvannet av et konsil som forutså at verden grasiøst ville åpne seg for Kristus. Erindringen om 2. verdenskrig var sterk nok tidlig på 60-tallet til å inngi tro på at menneskeheten da måtte fornyes av et så overveldende trauma. Forhåpningen var sublim. Men kan vi overhodet begripe den nå, når vi ser hvilken storm disse tiårene har høstet? Husk da evangeliets advarsel. Det er illusorisk å tro at verden kan vinnes. Prøver vi, risikerer sjelen skade. Og det er heller ikke et mål vi skal strebe etter. Det vi skal, det er å bære evangeliet intakt til verdens ende. Det er Kristi bud. Men bekjennelsen til Kristus forblir sosiokulturelt et marginalt fenomen, og sånn har det nesten alltid vært. Vårt kall er ikke å vinne. Vårt kall, brødre og søstre, er å være trofaste. Å leve som Kristi vitner, om verden så forakter vårt vitnesbyrd. Men på samme tid skal vi ikke diabolisere verden. Guds sønn kom for å frelse verden, fordi han elsker den. Og det skal vi også gjøre. Og vi skal akte våre medmennesker i verden. Folk flest vil jo det gode. Problemet er at begrepene om godhet gjerne også lett forskrus. Nå for tiden mener mange at vi er gått inn i en helt ny æra, som på alle plan krever nye kategorier, ny hermeneutikk. Det holder jeg personlig, ærlig talt, for å være svada. Jeg tror vi har å gjøre med et tidstypisk uttrykk
For samme banale vrangforestilling som erkebiskop Eistein sier Olav møtte da han først tilbød nordmenn kristendommen. Folk hadde visstnok hørt om troen, skriver Eistein, men de syntes bare den var så fryktelig plundret å leve etter. Det er lettere å surfe på en bølge av fremskrittseufori, etisk eller politisk, enn å spørre: finnes det en absolutt fordring som krever noe av meg? Vår tids motstand mot tro gjentar i stor grad argumenter, om så det kan kalles, som kirkefedrene alt besvarte. Hos fedrene finner vi stoff til inspirasjon og næring til likevekt, og det trenger vi. Men vi kan også referere enda lenger tilbake. Å være kristen er å se nuet i et bredt perspektiv, et perspektiv som rekker like inn i evigheten. Vår første lesning i dag fra en mer enn 2000 år gammel tekst handler om opplevelsen av å være undertrykt, forfulgt, utsatt for løgn og stilt i hard kamp. Mot alle disse formene for ulage foreskrives samme remedium, som er visdom. Visdommen står her for en personlig kraft som peker mot Faderens logos. Men den står også helt enkelt for det motsatte av dumhet. Jeg tenker i så måte på noe Dietrich Bonhoeffer, luthersk pastor og teolog, skrev etter at han ble fengslet i 1943. Dietrich Bonhoeffer var et klarsynt, fritt tenkende, modig menneske dypt forankret i tro. Han var en vis mann. Og en sånn person er livsfarlig for enhver totalitær makt. Nazistene måtte få ham bort og brakt til taushet. Bonhoeffer noterte i sitt fangenskap følgende, og jeg siterer: dumhet er for det gode en farligere fiende enn ondskap. Mot det onde kan man protestere. Det onde lar seg blottstille. Til nød kan man forhindre det med vold. Det onde bærer alltid kimen til egen forråtnelse i seg. Det etterlater ubehag i mennesket. Men mot dumheten står vi forsvarsløse. Vi kan ikke utrette noe, verken med protester eller makt. Resonnement har ingen effekt. Kjensgjerninger som ikke samsvarer med gjengs fordom, anerkjennes simpelthen ikke. I slike tilfeller viser det dumme mennesket seg kritisk. Er kjensgjerningene ufravikelige, skyves de til side som intetsigende enkelttilfeller. Dertil er det dumme, i motsetning til det onde mennesket, fullstendig tilfreds med seg selv. Ja, det blir sågar farlig, for det hisses lett til angrep. Derfor fordres større forsiktighet i møte med dumhet enn i møte med ondskap, skrev Dietrich Bonhoeffer. Bonhoeffer ble hengt ved daggry den 9. april 1945 i konsentrasjonsleiren Flossenbürg. Han skrev da til sin venn, biskop George Bell: dette er slutten, men for meg begynnelsen på livet. Han var et hvetekorn sådd i mørk jord, og for en avling det frøet har frembrakt. Ja, dere,
Slik kan et kristenliv se ut i våre dager også. Det har en tragisk dimensjon, men det er hverken trist eller bittert. Tvert imot, det er et liv preget av letthet, glede, fred, menneskelig varme og en særegen, uimotståelig tiltrekkende frihet. Og det skal vi huske i dag, på festdagen for Olav, martyren. Amen.